McCoy, it's high nytt. It's high nytt nytt. Nei, god soldier. Nei, no god soldier. Åh, faen. Nei. Nei, Evin. Nå vil du ha gå med, sånn at ikke... Ja, greit. Gå en offensive hero. Ikke ho. La meg sjekke, jeg skal sjekke hvem han mener gå med. Rådag! Gå, Rådag! Jeg suger med Rådag. Bare... Sukka! Du har tre tank, så det er litt for mye. Sukka! Tom, se. Nei! Vi er den Sari jeg fant ut av. Hva er det? Oi, Tom. Sine opp på den her, så kan jeg rette. No. Det er for feit, Evan. Dritten! Dritten, kom igjen! Kom igjen! Kom igjen, Inge, dritten. Ja, ja, ja. Kanskje vi bør følge med. Vi går den veien. Det er kompisen. Escort the payload. How about now? Escort S payload. Come along. Yeah. Hello, can we record now? Help, soldier. Oh, good leg. No. Kom igjen, bare fight. Dytt den payloaden. Kom igjen, Tom. Do it. Hvor faen skal du, Tom? Hvor er du, Tom? Tom, hvor er du? Du skal gå til payloaden. I'm rushing B. Men dere hjelper meg ikke. Evan! Det er ikke B engang, nei. Ok. Kom igjen, Tom. Jump, jump, Junkratten. Sånn er ulv. Jeg hører deg med en gang. Å, det er bashing, ja. Det er mest lunde, men du vil gå til forrige denne taktikken med bashing og Torbjørn og Reinhardt og få den passen. Ja, Tom. Og de ødelte. Heal meg, Janninge. Janninge, kan du gi meg? Jeg er ledet på vei. Sånn, da hadde du ikke mistet liv, da. Jeg joiner deg. Jeg må bare gi... Du blir en bash tilbake her. Oi. Plukk han. Gå bak, gå bak! Skjul i den. Åh, play-off to game! No. Det burde være play-off to game. Oh shit. Ikke heal meg opp, ikke heal meg opp, ikke heal meg. Nei, nei, for det er ikke. You're not stupid. Are you sure about that? No. You're goddamn no, right. You're goddamn right. Var det Tommy jeg bare så ut han snuset av fucking payloaden? Jeg har snuset for deg. Hva faen, Tom? Var du... No, det er Lucio. Heal meg! Ja, jeg drepte ham med... Heal meg! Hold på, mann. Jeg må heal healeren. Damn. Oh no. Og alle, ingen døde. Jeg er så flink. Hvor? Nei, jeg bruker star healing. Men det er ikke så farlig, den er ikke så lang kul den. Salsa! Nei. Å nei. Pass på. Å gud. Nei, bare drømmelse. Å, det var ikke det også.
Åh, oh, nice, Evan. Nei. Hallo. Au. Så han tok de som lyser. Nei. Oh shit. Ingen dør. Nei! Jeg restet de, ja. Ok, bra. Så kan jeg begynne å charge neste tur. Åh, oh, da venstre jeg. Jeg gikk rett til en fiddle, sier jeg. Jeg må bak. Åh, oh, godt, Diva. Ok, det, shit. Lucio. Ja, Lucio. Åh, oh, gud, jeg har ikke ulten hvis jeg tar veldig mange nå. Pass på, shit, shit! Der, ja. Kan det komme opp hit? Okay. We're coming! Hvordan dø... Fire that will! Who's will? Åh... Oh. Ikke... Ikke... Jeg har ikke res. Ok, bra. Evan will die! Vi er jævlig gode nå. Jeg skal ta når det er rest også. Alle ting healing, jo. Og Tom, du sier ikke god med Radar, du er jævlig god. Nei. Ok, kom igjen. Nei! Nei. Heal meg! Eller ikke, det kan... Pass på, bra, bra, bra. Åh, er det... Nei! Kom igjen, Inge. Nei, det er fast. Skål. Gjør det med deg, det her burde gå bra. Og det er full Tina oppe, så vi må ha en... Ja, det. Følg meg. Follow me. Follow me. Follow me. Ikke du, Jan Inge. Eller kanskje. Jeg vet ikke, du bestemmer. Jeg burde kanskje stikke mitt lager. Mye healing har jeg gjort. 6000, oi. Det kunne vært bedre. Hallo, hjelp! Ha det. Du ble bra. Ja. Ta. Gi deg sett! Om du har... Bra! Kom igjen, Tom. Kom igjen, Tom. Vi må ta Bastion. Kom igjen. Men de har ikke Bastion. Og de har Tracer i stedet for. Tracer suger. Jeg vet da, jeg hater Tracer for... Kom igjen. Der! Battle the Tracer, oh god. Oh shit. Er dette Tracer? Jeg går vekk, så jeg kan restere den. Ok, let's go, kom igjen. Heal meg, heal meg, heal meg. Hvor vil du på? Heal meg som faen. Som healer Even, som healer dem, som healer dem. Alt må heales. Even nå! Let's go. Help. Åh, oh, gud, jeg kommer til å dø, jeg kommer til å dø, jeg kommer til å dø, jeg lever. Which one is Will? Oh, shit. Skål. That joke never gets old. Se på henne. Janneke, bli i pelon. Bli i pelon, sånn du kan dytte den, mens vi dør for deg. Jeg heter dør på meg. Oh, no, people are dying. Tepp henne! Da fortsetter kontest. Kom igjen, 0,52. Der er det. Fy faen, hvor min kills. Åh, 26 kills. Nice. Jeg drepte nesten hele teamet. Du så jo det, jeg drepte nesten hele teamet. Fy faen. Det var intenst. Even, du til Bastion, jeg tar Torbjørn og stiller vi oss opp på den kanten der. Ja. Du mener oppe på payloaden? Eller jo, ok. Ikke oppe på payloaden, men husker du der vi bestemmer? Nei, jeg fant ut. Jeg glemte vi er defend nå. Så hvis vi setter oss oppå der, så kan vi skamme igjen.
Oh nei, hva skal jeg gjøre? Du skal være her. Ja, jeg vet ikke hva jeg var nært, men hvor skal jeg stå og sånn? Med oss. Da er du stilt oss. Ok. Da, med oss. Ja, men du vet hvordan jeg er, liksom. Og så så du seg liksom være bak oss og redde oss liksom noen ganger, fordi han var veldig god. Det var perfekt etter Mercy, vet jeg, som skulle ha det til å kunne være det som utspå nå. Lucy er veldig bra da, hvis du skal være på det. Ja, ja. Ok. Skjønner du hvor du mener du klokker det? Ja. Godt, godt. Vi gjør den da. Ok, vi har 4 minutter, greit. Ok, spam group opp uten sånn at vi vet, vi må følge etter deg. Nei, faen ikke hit. Hvor skal du stå? Her. Og du legg. Nei, Tom, stå. Jeg vil stå veien. Du må crunche. Crunch. Nå, runding. Du, jeg legger veldig nå. Hvem? Åh. Jeg er utenfor at du er aktivert. Du burde ikke stå i den da, for da tar jeg begge delene samtidig. Sånn da. Sånn ja. Jeg tar heal oss. Og det var veldig tjent til å lytte begge. Jeg ser en Bastion. Gå opp på meg. Gå opp i den kasta. Jan Inge, gå opp i den kasta. Ok, vi tinger Mer. Å, du bak oss. Skal jeg bytte Mercy? Ja. Nei, ok, jeg... Jeg døde med Reinhardt, jeg. Jeg venter her på deg, du. Vi tinger Road Dog. Det er det vi tinger. Tom... Nei, i faen det! Kom igjen! Åh, det går fort. Åh, Gud. Hvor er teamen? Alle leker. Ja, hvor er... Drep henne! Ok, vi må... Hold! Jan Inge, heal. Eller ikke heal, men heal de andre, heal de andre! Ja, men ingen trenger heal. Jo, han har lys i fingre. Men han løper vekk som er, sånn. Eller prøv å skyte noen også. Prøv å skyte noen. Ja, selvfølgelig. Følg ingenting. Kan noen ta... Det er fortsatt en bestil? Ja, ok. Tom, du må også passe på bak på siden av døra. Den er oppe der. Pass på den. Du må være bort hit. Nei, du må stå på payloaden, for... Ok. Depp han. Nei. Da kommer de. Kom igjen, Tom. Depp. Do it, Tom. Åh, drepp den diva. Kom igjen, Sara. Litt liv igjen. Åh, Gud. Ja. At er der. Midt sin eksempel uten nå. Bra. Hva skjer at vi er jævlig gode? Det er Gunnar Tom. Det er sånn sær. Det er sånn Gunnar Tom. At vi er så gode. Ja. Tom. Kom hit. Payloaden. Hva er det for noe, gutten min? Tom, payloaden. Opp på payloaden. Kom til payloaden. Og så sitter du og bare skyter. Rett siden av meg. Nå er vi veldig utsatt til å tilbake en grep. Veldig... Jeg kan booste Tom. Jeg booste Tom. Pass på! Hvor er han? Nei, det var vårt lag. Jeg fant ut det var vårt lag, og sånn sa det. Det var vår, ja. Jeg har... Ting hit! Kan du ta den der... Ting hit! Hvor er du? Her borte. Hei, Barte! Ok, du skal. Oh, shit. Fire at will. Det er bare nå. Ikke la det komme mot payloaden. Ikke la det komme mot payloaden. Tom! Der! Bak deg! Fail, diva! Tom, takk for at du joinet oss. Dette er kompen. Åh, shit.
Kara. Jeg gjemmer meg. No. Heal meg. Sure. Jeg er på vei. Oh shit. Ok, jeg vil... Åh, oh, nei. Slapp av, slapp av. Sånn. HÄ? Det gikk ikke på payload nå, altså. Tom, du døde. Tom, du døde! Oh shit! Jeg døde ikke, for jeg hadde skjoldet. Jeg brukte ikke resten av en... Jo, jeg brukte resten av en gang til. De vant! Ikke gå uten at jeg må se. Nei, jeg kan det. Se på meg, da. Du er... Se på meg. Åh, altså, det er med. Sant, det er jo med! Nei! Åh, du er så teit. Jeg skulle få prøve til å komme. Nei, nå kommer du. Unnskyld, Mathien. Dersen, selvfølgelig. Så dårlig var følge. Det var alt, så jeg. Det var alt. Det var alt. Det var bare det. Hvor mange kills fikk du? E? Ja. Jeg vet ikke. Play of the game! Jeg ser det nå. Åh, vi må se. Åh. Ta liv, da. Nei, ja. Ja, men jeg skal opp til lootbox. Nei! Du kødde vel. Hæ? 1991 fikk jeg. Gjorde jeg. Og tre rares. Og...